ein, o to, o tre, o fira. Hadde Metallica vore fra Fyresdal, då hadde garantert vore en av de. Vi sanna der, Metallica hadde vore fyrt i heia. Hadde ikke Ulrik hatt så mykje å seia, då hadde jeg vore stjerna. Alle hadde visst kvem meg var. Jeg skulle kjørt taxibil hele dagen og spist kjøttkake til jeg ble rar i magen. Og når kvelden lyd kom, dreg jeg med meg Metallica for å kjøpe narkotika. Driver full og hor i USA. Hadde Metallica vore fra Fyresdal, da hadde jeg garantert vore en av deg. Hvis der som jeg løy, som jeg løy, så